Hei, jeg er Lima Alfa 6 November Charlie Alfa. I dag har jeg fått inn en telefonsentral her som vi skal teste, en Siemens med 4 linjer. Så vi tar av lokket og ser hvordan den ser ut inni. Her er fullt av reléer. Her har vi koblet på 2 telefoner for å teste funksjonen. Så vi ser hvordan det funker. Summetonen. Den her har nummer 1, og den har nummer 2. Hallo? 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 Det funker. Nå skal jeg prøve å koble en bylinje på sentralen. Kobler jeg linja på her, på A og B-terminalen her. Sånn. Og så. Hallo? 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 1, 2. Hallo? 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 Funker? Yes!